Deiligt. Vi færre at fortsette i Prædikarin i dag. Vi halde at Arlen vi færre i gang, så færre vi at jeg bia sammen. Kan du vende oss til Herren. Herre Jesus, takk for at vi kunne, samtidig som vi vi til at lytte hver annan opp som mennesker, og vende oss i og til, og be til om at tega det av oss, og lytte oss liv opp. Takk for at vi samtidig kunne være veldig praktisk i gang ved at bytja. Og vi ber her om at betonje og stale som vi i gang vi skal få en slik andre dimensjon. Jeg vil sutja endamålet vi er bytja. Karmanar visjonene som vi har, at nå ut og okkara boi, middelen okkara landsfolk. Og vi ber her om at du hjelper oss å være en samkomma som vidkommende, at det som vi gjør og det som vi sier og så som vi det vidkommende at han hatt at vi gjør til verligen og gjør liv okkara her som vi kommer. Og jeg ber meg til å sikne til et år i det. Og jeg ber for hver eneste personer inne her i morgen at hun vil sikne ham og henne. Og at hun hjelper okken hese vikene at livet okker liv for det. Og i Jesus navn. Amen. Hvis det er til at først år et heimsmeisterskap i krossgatespølen. Det det. Først år krossgatespøl og heimsmeisterskap i puslespill. Og i 2012 var tankappingen i Kroatia, og i 2013 var han i Beijing i Kina, og i 2014 var han i London. Det jo cirka 130 lottakere fra omlai 25 til 30 London. Og Time Magazine skriver i fjør en grein om dette heimsmeisterskapet, og introduserer i lottakerne og hva det var og hva disse her personene, nørdene, interesserer seg for og så videre. Men så hukte greinen videre at hva krossgatespøl og puslespøl og alt annet så populært, som til dømes sudoku og spøl og telton og apper av telefonen som har spillet til slæge av telefonen vi. Og spurte hva spurningen, hva det så leis at hæse spølene og hatt slæge av spølen så utrolig utbreit og så populær. Tidligere det ikke den. Krossgater og puslespøl av jålen og så videre. Gjør det den? Nei? Anken? Ja, anker nikker og siden det verden skal det tåre å si at det og så videre. Vi vet alltid gjør at det her mer av minnen. Men legg meg ikke til så hva at her greinen sier. La meg sitere for dere. Hun sier så leis i svær til kvisporningen, hva det så populært? Vi være utsett for allsens avbjørningen og trobeleikene i livet kvann det. Og vi kommer nesten aldri til her at vi løser trobeleikene. Vi vil bleka i midt inni en trobeleikene, men vi vil bare så lengt som vi kunne vi av feriene, og vi vågner å finne en løsning og en svær, men i tog vågne så vil vi knappt bleka inn i neste avbjørnene og neste trobeleikene som kommer bultrande inn i okkara liv. Men da det kommer til krossgater, puslespøl, sudoku og anna, så hever to fremmedgjøretten at være i total kontroll. Du börjar spela fra början og du arbeider allan veien i jøgnen avbjørnsene, lykke til endan ta i to erst liver. Hette en fremmedgjøretter som du sjaldan møter i verlige gjerande stenen.
Helt var avverst. Og så lägger hon att säga att henne greinen. Och du føler at du i kontroll. Og det en god känsla. Du føler at du i kontroll. Og det en god känsla. Og vi har det. Vi alle ønsker at hava kontroll og økna livet. Det så nek kaos rundt om oss, og det vet vi. Det så nek som skjer som vi så feien vil hava kontroll av. Og tog gjør vi nek bors ur at fyra i oss, og vi organiserer oss så leis at det ikke vil for nek forstyrrende element som kommer og bøltande inn av oss. Og så ta ut de kommer. Vi er i formen av hendingen, eller vi er i formen av mennesken, så det et irritasjonselement. Ikke det? For folk kommer og forstyrrer akkurat planer og akkurat atlander, og så som vi at det gjør det, så kommer knappt akkurat og legger til purast. Det et irriterende element. Og vi sier at vi kanskje vilja feien livet som mennesker som vil gå til, at vi ikke er i kontroll. Men så tar vi vært rakt av tog at vi ikke er i kontroll, så har vi ofte ringt vi at gå til det. Til evnen ikke mer det. Som vi sier i første talen i Jógvan Prædikarin, så det nekker avgodar som for eikjen okken som livet under solen. En av teimene kontrollgudurin, at røyne er være kontroll av livet. Hinveien skal først si at det noen ting som vi skulle være i kontroll av. Det noen ting som vi skulle ha kontroll av. Og det godt å være i kontroll. Til dømes peninganusle, særlig nøytrioler, skulle vi anse etter hvordan vi bruker akkurat pening, tror jeg forresten januar ferie kommer. Men hvis eisene anser etter akkurat etingarvennen, særlig nøytrioler, at det som vi eter, det skal eisene evater og januar. Som anker sier, det er ikke anbaks når du eter med jól og nutjar, men helt med nutjar og jól. Det her det kommer. Etla likamligere venjing, særlig nu til jólar. At syrja fyrir at likame fær til venjing og til rørsle som likame hever bruk fyrir. Men så det andre ting som vi skal være i kontroll av eisene, og ha kontroll av vasking, husene, innan og eisene utan. Bilen, nå hyggjer under det med bilen. Det er så ikke mer som, ja, fint. Er fra året til, hvis ikke fint. Det skal eisene gjerast, med passet til bøttene, ikke bare mannamorgon, men eisen tushmorgon, og migemorgon, kvannmorgon, da bøttene skulle i skola, skulle vi gjøre til. Køyring, jeg finner ikke 1 krone for kvann biltur i kors bøttene. Jeg har haft penger i det. Og det vet vi som foreldre, køyring. Og kan sinnale, hvordan vi hvordan vi agerer i forhold vi andre folk som vi møter i gjerenstenom, til eisene nekker som vi eier at det var styret. Jeg husker eisene om okkar hukkbord til liv i hele tiden, og alt rundt om okkar, hvordan okkar hukkborder, til eier at eisene var styret i livet. Hvordan jeg gjør og gjør meg fire andre, eisene nekker som vi eier var styret. Vi til arbeids, vi har arbeid å ta oss av, og arbeidsplassen eier vi der fylkja, røtten, protokollen, så at det blir skil i arbeidet. Vi har alle ting som skulle gjøres. Flest av oss i okkar aldre har nå foreldre som blir eldast, og de skulle vidtjast, og de skulle vi ta oss av. Vi alle har imenska former å fylle ut. Tid som arbeid av landsjukhusen i heimarøkkene, tid har sjuklingar som skulle vidjast og som skulle tega det av. Vi husker om tikkene som lærere og undervisere av imenska slag. Tid har nærmengar jeg skulle fyre til hver vik og hver morgen jeg skulle undervisa. Vi husker om alle som arbeider av en arbeidsplass til både en skip. Vi har mennesker og arbeidsfeller at fyre halvdagen til som vi eisene skulle hava skil av.
Vi gång via bytja. Rockningar skulle betalast til tøyina. Og det ting som vi eier eisne at hava kontrolla. Det så øyne ting som vi skulle hava skila i livet. Og Bibelen, særlig i jøkken årtøysen, den legger opp til alle tøyina at hava skil av tøy som vi gjerra, og at hava kontroll av noen ting som vi eier at gjerra i livet. La meg bare lese et vers 4 i årtøyken om 15:22 sier så leis. Vera ikke råhelten bresta atlander, men her som nekver rådgjør og få at her framkommet. At det en livsvisdommer. At her som nekver rådgjør og her som vi lett ikke går råd og går atlander, så vil det skil ui eisene. Og det eier det å være. Og det eier det å være ui okkara liven. At her skil av atlum som vi gjør så lengt som til okkara stendur. Og i kapitel 22 til dømes sier Salomon at om visioner eller profetasjon ikke til stier, så vittles folk ikke alai. Så det eier av folk som legger atlander, det eier av folk som suttja dreymar og suttja frametter og gjerra såleis at folk vil inspirera til at livet vel. Alt det her eier vi at gjerra. Så spørningen, men hva så kontrollgudurin? När kontroll skeiv? När det at kontroll fer at øyelegge okkur meir enn at være okkur til gagn? Jeg vil ha sagt det så leis, og jeg til det som Prædikarin eisen lærer okkur i jøkken alle bøkene. Forresten, det har vi ikke nægget bestemt en tekst i Prædikarin, men mer generella bådskapen i Prædikarin. Vi får gjøre det så leis, og i jøkken så røyene, jeg vil dekka teksten her, og vi får jøkken vers 4 vers, men så vi først så trekker vi lykke atter, og ikke at noen av som goden, som vi som en kan bødde jøkken under. Og jeg vil sagt det så leis, at kontrollgudurin får reie åkken, ta og vi føle at det jeg skulle ha kontroll, for jeg suka passionene ut ur okra liv. For jeg suka livsgledene ut ur okra liv. For jeg bliva en grummor herre heldre enn en tænare. Da vi føler at vi skulle røyne livet opp til noen ting, og det blir møssamt, og det blir en byrre for å kunne bære at røyne at skulle ha kontroll av øtlen om okken. Da det at passionen for livet, livsgleden, vil søyen ur merkenen tja okken. Hva gjør det noen dømer? Til dømes, da jeg blir at heta meg sjølvan, for jeg ikke klarer meg noe vel. Da sjølv heter börjar at komme opp i mer. Og mitt kontroll blir perfektionisme. Min eting blir sjølvsheter. At jeg börjar boka meg sjølvan tog at det det for nek. Det fikk ikke noen vending. Og til for kontroll av meg på tannhatt. At jeg blir ekstremer ut i. Så jeg skal ha kontroll av. Men da jeg ikke klarer det, så blir jeg heta meg sjølvan. Og passionen for livet vil søyen ur mer. Sjølvsheter. Etla, da jeg blir heta ånder. Heta kanskje kraftig ord jeg bruker, men det faktisk det som ligger ute i. Da jeg ikke blir dama ånder som kommer inn i mitt liv og forstyrrer mine planer og mine tankar og mine atlander. Det blir sånn irritasjon, men Bibelen kallar det for heter. Jeg begynner at heta andre mennesker som kommer inn knapplega og gjør noen brøytingar og i måte med en vilja som gjør at jeg nå knapplega for å bruke penger til akkurat annet enn det som jeg har sett meg fire penger til å bruke til, som til dømes er djeva til Herrens versk. Og jeg begynner heta til. Etla, da jeg i vreie börja att nöja mina böten att göra det som jag säger att jag skulle göra. Så tror jag säger det. Och inte vi lusta efter timmen. Ettla ta och vi tögn avvisa min mäka. Tögn mentanen. Ute fristingen vi inte säger.
Til eisen det har kontroll av en institusjon. Ta i med match vil komme inn i mitt liv og jeg bare 10 og utfriste, så har vi kontroll av her. Og det øyende. Etter ta og jeg ikke vil kjenne ånder som doa ting nek bedre enn jeg. Og øvensjugan og i mer sier at jeg skal ha kontroll av her, jeg skal bare være kritisk og jeg skal være oelskende mot en øren person. Det eisende kontrollgudurin. Etter ta og jeg begynner å gjøre lister. Og lister har til hørs med snakka nekve omkjøkken og are det. Lister som skal livet opp til, men i stedet for å bli en tænare, så blir listen en herre, en grummer herre er tæna. Og det gjør meg til en legalist, og det gjør meg eisen sekterisk han. Sekterisk går til å sette etiketter og folk kvar til høyre heima, og det gå til alt etter og førje sekt, eller førje en budget til hverst og kommer. Til så har vi kontroll hver jeg plasserer i minsk folk, og frelse vil dripe og tog. Etter at jeg blir nøye mot agenda i djøkkenen, og blir manipulere andre mennesker, det eisende kontrollgudurin. Og faktisk blir dette en avgodadiskan av kontrollgudurin, som får tega reie og mer. Prædikarin sier at ta og vid livet på handamadan, så livet og blir livet fafongt. Det her fafongt kommer inn. Det som vi røyner at gjøre livet, og det som vi røyner at kontrollere, for jeg styrer og konsoleis, jeg vil hitje at livet og sier, hva det for liv i livet? Og Prædikarin sier nemlig at det livet under solene som vi drøyner et liv og egnare kraft og har kontroll av selv. Fafongt. Og tog sier Prædikarin vi okon for det første, slipp tog som du ikke kan kontrollere og let Gud gjøre det som han best til. Hva sier Prædikarin okon? Slipp tog som du ikke kan kontrollere og lær Gud gjøre det som han best til. Jeg vil lese 4 fra Prædikarin, kapitel 6 og vers 13 og 14. Hikk et verste Guds. Hvor kan beina til og han hever bøye? Sverige er sånn, det ønsken er kontroll av tog. Hinn gåa det skal du være i gåa leie. Og hinn andre det skal du minnast er god hever gjørst tann dagen vi. Han har eisen gjørst den dagen, tar vi ikke i gåen le. Lykka vel som hin, for at mennesker skal vite at hon hever ikke etter at vanta seg, at det kan eisen omsettes, for at mennesker skal vite at du har ikke kontroll av den, tar du gåen le, du har heller ikke kontroll av den, tar jeg ting ikke skal vel. God hever det her i sin hånd. Røyn til ikke og styr til som God hever i sin hånd. Jeg vet ikke, jeg har tid til å oppleve det her som menn kan oppleve, at jeg har jo ringt vi at lede god være i kontroll av min liv. Og jeg har jo ofte ho at heka ting om mine egne hender, og gjøre noen ting, og leipa sted, tror jeg det er sånn å klare det selv. Jeg har tid til det. Ja. Noen få av det kan ha det. Abraham hei til eisene, så det er ok. Abraham var en veldig god smæver. God hei lov av Abraham at to og Sara skulle få en son som skal være en sikning for i Atlanheimen. Forresten, Abraham var 500 og Sara var 90. Så det var synd for gamle for bøten. Så de sa, in your dreams, hugsa av deg. Og Abraham tror ikke godt. Han sier han tror god, men han tror ikke god til at han sier gjerer prekvate. Og de får planlegge selv. De tar tingene i egne hender, og sier, vet du god, han vet ikke hva han snakker om, det er alt for gammel, du må gjøre det på en annen måte. Og Abraham rønte så å få en annen mann at være at han som skulle føre 18 av å gjøre, men han ville det ikke. Og så gonger han av et land, eller hva han så gjør, og han vet ikke hva han skal gjøre hvis han selv vann. Og inntil Sara sier, vet du hva, ferver inntil Hagar. Ja, super, hosgott. Og Abraham fyrir inn til Hagar, og hon blev på veien. Og hon var en son. Og Abraham sier, yes, nu har vi ordnet det.
Og Gud sier forresten, hadde jeg hørt han sånne som at du skulle hava. Ishmael. Abraham har skildene av øtten strøynen mellom araber og jøder i det tid. Det er ikke at roleikene i Miestre og ofrinen som har vært her ølt etter ølt og i mellom araber og jøder og i mellom araber Abraham har skildene. Han oppronen til allan han roleikan som var alla veien jøgnen gamla smente, innen nødja smente og alla veien oppjøgnen søvna hever Abraham skildene av tog at han tog ting i egnar hendur og leit ikkje av Guds lyfter innen sitt liv og sier at jeg skal ordne det her og det hever kaos sujan. Og det er det samme som hender i akkurat livet hver for vi gjør det samme som Abraham. Det er god til vi gjør noen lyfter, og vi ikke lyter, og vi ikke har tål av bøya, og vi leiper av sted, og vi tar ting i akkurat hender, og tar gonger alt og gav. Til Prædikarin sier for det neste, du kan ikke kontrollere livet. Livet kan ikke temjast, er det som han sier. Du kan ikke gjøre det beint som bøye. Du kan ikke gjøre det helt som holdt. Du har ingen chans å kontrollere det. Livet kan ikke temjast. Og det vet vi at det er nek ting som vi ikke har kontroll av i livet. Vi har ikke sitte her i morgen. Jeg kjenner søvnene til aller fleste av oss som er her i morgen. Og jeg vet at jeg kunne reise opp i morgen og fortalt om hvordan det var i tikkere livet. Ta i kaos kom og brådande inn i tikkere liv og fullkomlig slatta i tikkere gjerne sted og tikkere planer og atlaner for livet som tidligere er planlagt. Vi styrer ikke. Ta i sjuka knapple kommer inn og bo om at krappe er i livrene. Eller bøyene om at du finner en sjuke som ikke kan lekjast. Og hvordan teppet vil rive undan der. Og du har ikke kontroll. Og du har fri en fall. Du kjenner det. Vi er ødelig riast. Ta høyre ambulansene for å ylande jøkken bøyen og tankene kommer opp i håpstyr en av. Møynen. Og vi får bøyene om åløkkene. Vi får bøyene om bilvannløkkene hver en av okkara hver vi. Og vi skal skunde okkene ut av landsjøkkerhuset. Eller vi får bøyene på våre skipet at han skreier henter ned i lastene. Og kistan skal bestittlast. Eller åløkkene av arbeiden. Eller åløkkene av fjallet. Ut i naturene en datt og man. Åløkkene som kommer inn i akkurat liv som vi ikke kontroll heva av hele tiden og riva teppet undan noen. Jeg og to kunne ikke kontrollere hva andre gjør vi oss. Vi kunne ikke styre hva andre folk planlegger imot oss. Ønsken hei vantet den 11. september 2001 og på 22. hatt at en flikkvar skulle komme inn mot kontor i morgen. Det er ikke råkna vi. Men det var det som hendte. Og to og jeg kunne ikke styre hva andre kunne gjøre i måte mer og ter. Men jeg kunne ikke styre brott noen forhold. Brott noen vinabånden som hendte i måte viner som har vært viner i lenga tog og etter annet kom inn og leie alt. Vi ganger måtte vedra stormen. Jeg vet ikke hva jeg for at missa tekene i veter. Eller skuren, eller hva det så er. Eller akkur som sendt inn i en vinter som vi tidser av en kvirle og akkur hus. Vi styrer ikke hesten her. Vi gjør oss nek så vi kunne for å surre ting sammen og rutta rundt om, men vi kunne ikke styre det. Selv skapene verset, sier Paulus i Rombrand kapitel 8.
Det som en kvinna som har verster og pynne om at nærværet er li og dette pynan. Det så nekvis en heime som ikke kan kontrolleres. Og Prædikarin sier, nemlig, og ta i vit så røyne å kontrollere at hans tingene, så blir vi til en så stor byre at livet blir fafangt. Så vi det orsker ikke bedre, og vi det orsker ikke styre. Hvis det en fyrir jeg gjør til iver til god, og sier god, jeg vet det to. Og i øtlen kaos noen stadvers og i kontroll. Og så gjør det. Man skulle tro at god sier, ok, Abraham, to hever tidlig ting uten egne henter, og såleis ver det, liv såleis. Men god har givet Abraham et lyfte, og svare. Og han helt til lyfte. Og Isak var føtter. Og det var i jøkken Isak at Messias, Kristus, kom, som god har lova. Så skjølt ta og i vit, teka ting gjør rekne hender, og vi skapa kaos rundt om okken, så er god stadvekk sikvur til det lyfte som han har givet her og mer. Det er fantastisk. Han sier, lyga mykje hvordan til å skrua det opp, eller lyga mykje hva du har gjørst. Så har vi lov der nekka, og jeg forholdet det. Det får ikke være avhengig av hvordan du erst, det får være avhengig av det som jeg har lov. Og Isak ble føtter. Men så er det er som mer som hendte i livet til Abraham, at han har det. God for alltid å teste okken, og i det som han gjør okken. Så jeg tar jo Isak og ble en synder større, en unger maver, så sier God til Abraham, offram. Det er god testa i Abraham, jeg vet om gavan var blivet viktigere enn djevaren. Er det vi? Og det er god djevet her nækka. Og god siknar med og til vi store sikningen. Så fer han å testa til eisene og for å kanna om den gavan som han gav oss er blivet viktigere enn djevaren, enn han. Og vi først ber oss offra noen ting opp som han har givet oss. Så vi sa, ja, men du gav meg det. Ja, men offra det. For jeg vet hva dere hjerte er. Og det vil jeg helst ikke hvis vi er kontrollfrik. Og vi vil ikke til gavan er blivet viktigere enn djevaren, og ta blir alt fafangt. Til vi misser egen av gode, og vi setter det av til jøriska. Jeg er så trøtter. Jeg vil ikke lære å lyde godt. Jeg mener så at skaparen av verset gremmer seg som en kvinne som har verser. Man legger og sier godsettene alt sammen skal ta med til gåa som elsker god. Det er fantastisk. Samtidig som livet er trobult, så er det en utrolig sikning samtidig. Og jeg røyner stadig å ha kontroll. Jeg er en kontrollfrik. Jeg er en avgoda diskar. Det er tvær titler som jeg kan se det i mitt liv. Forresten, det er tid eisene. Hatt av dagen det kan skjelle høyre. Det er ikke sånn morgen som morgen. Men en av løsten når vi har løst for oss er at Torah sier, jeg er en avgående diskar. Jeg tilbyr kontrollgoden til det vi som en kan være kontroll selv. Jeg regner at livet under solen. Og det gjør meg til en hukkmåiga mann. Det gjør meg til en mistanskjede mann av øren. Det gjør meg til en sjølvhetende mann. Jeg må sjølven ta ikke livet opp til min egna standard. Og tjøkken årene har vi rent å kontrollere mine bøtten. Utom det som man eier. Og østlig det bare at jeg støyde det bare langt fra meg som jeg røyne at kontrollere. Jeg er så trøytter og eisende tid. Jeg var gjerne til arbeid i luftene som bare god kan gjøre. Og jeg røyne gjøre det. Og jeg røyne til som god bare kan gjøre i middelen okken som er sankomma. Og røyne å få østlig fram som knapt jeg skal gjøre okken ødel andalig. Som om at jeg kan gjøre tikkun andalig. Jeg er så deg og trøytter alt. Så det rikkast etter. Bare god kan gjøre det. Og jeg ber om at han skal gjøre for meg at slippe sånne her mer og mer. Og jeg er så trøytter av eisene.
At være sin kontrollfrikeren som hver for jeg får et eller annet slag av kritikk, så skal jeg leipe opp og velge meg selv, i stedet for jeg bare tenker mot det og sier, kanskje er det store sannlegg jo her. Er det ikke trøtt av det? Jeg skulle velge åkken i stedet for jeg tenker mot det i først, tog som vi har oppe på bordet. Og jeg er så trøtter av at stramma meg opp i disiplin. Og er en utrolig disiplinfull med spyr bare kone meg. Men jeg er så trøtter av å stramma meg opp heller enn at og sier for at hitje opp og slappe av og lette han take iver min liv. Jeg kan si at jeg er så trøtter av å stramma meg opp med en gang at jeg vil ha et djeva opp og i stedet for at lette han lette meg opp. Så det ikke stramma det opp, hikke opp, ikke djeva opp, men lette han lette det opp. Det er det som kontroll hever vi alt det å gjøre. Og du kommer til endan og jeg tar ikke til han som er akkurat beste firmynd og til Jesus Kristus som helder alt i sin hånd og som sier mer giv vi alt valg av himmelen og gjør han har kontroll av øtlom og jeg gjør til verste som han kom jeg gjør for akkurat skuld ivergav han alt til feiren og slepte øtlom kontroll da han sier feir vær villig tøyen og ikke møyen. Et av beintorene døye feir, og i tøyner arbeid djevi anda møyen. Så det er at djeva seg iver, at iver djeva seg, skaper et menneske som eisen blir en djevare. Og løsnen er at ikke være kontrollerende personer, er at være en djevande personer. Og blir en personer som blir rymligere og djevande, og som ikke røyner å kontrollere etter noen om seg, men at blir som Jesus, som ivergav seg og gav sitt liv for å gjøre det beste som han kunne gjøre og til å være vinna saler, handan, solene. Og til en av grunnen for at vi sitter her i morgen og hører bådskapen om Jesus og det som han har gjort. Kan du gjøre det? Kan jeg gjøre det? At ivergav meg og bli til en djevande person i stedet for. Jeg har det beste testen til at vite om jeg er en ivergiven personer, helst enn en kontrollerende personer, er at hitje at min nekna bønarløyv. Og hikk ærlig etter trønnen bønarløyve, hvordan jeg du byr, og hva du byr om. Ærlig. Og da du hikker ærlig at du, så kan du si om du er en kontrollerende personer, eller ikke. Om du er en ivergiven personer, eller ikke. Så at ivergivende har vi avhengighet å gjøre. Bøn har eisen vi avhengighet å gjøre. At vi er avhengige av Jesus. Og ta seg i hand om alt som er min liv. Men vidan det at han skal være at han som styrer min liv. Og så endelig vil jeg spørre. Hva offrer du til kontrollgoden? Og hver rundt om til offrer du til kontrollgoden? Som du røyner å være kontroll selv. Det er vært til nærmest. Det er vært det som du elsker mest. Som tar at han digger seg støyten. Det er vi røyner å være kontroll. Livet kan ikke temmes, sier Prædikarin. Vi får ikke temmerhalt av deg. Og kjenslen der som får i gang vi er bare at godkjenne at det ikke er temmerhalt, kunne være øyeligere. Men jeg kommer her til hva jeg ivergjør mitt liv til god kvann det. Og jeg trykker av Jesus at han skal bære meg her oppe og lytte meg opp kvann det. Jeg kommer her til livet hva jeg begynner at lære å kvile. Blodtrykket for nye reisende, forresten. For et blodtrykk? Kan det være kontrollgudurin? Jeg vet ikke hva det være. Det er så rannig annet. Men husk om det. Det er ofte ikke mer annars. Jeg har for blodtrykk. Jeg får vennja synder, men jeg får eisen å slippe kontroll av synder. Og i det har vi ikke for blodtrykk. Amen. Ja, ok. Jeg tar så vanlig for amen. Ja. Lær god avvarska til daglig skjema, til daglig det. Det er som du gjør til det. Hva er det du har kontroll av det? Det er noen ting som vi skulle doa,
og gjøre det. Jeg skal nå, om man er så fornøyelse, jeg skal ta for godtene fram, og jeg skal spille. Hvis jeg spiller en skrevet note, særlig en sted som jeg vet, hvis jeg spiller en skrevet note her, så hører jeg det. Jeg skal være i kontroll av tog. Men jeg er ikke i kontroll av hva kan hente Norrland til husen i det. Eller hva vi kunne være rakt av. Her må jeg bare gjøre meg i Guds hender og si, halt to mer her. Og jeg skal gjøre meg ut. For jeg løyve kan fungere vel. Så jeg litt, hatt det som Prædikarin vil si vi okken. Hvis vi vilja leva løyve under solene, utan god, hava kontroll av ødelen sjølv, så får løyve ikke være kaotisk på øyne måter. Og til farfangt. Men løyve under solene, utseiten av at vi lever i en fallen heime, og nek farfangt, men egen vendt handan skudjene og tryggvende av Jesus som styrer ødelen og skal halda mer oppe. Kjeva mening i ødelen strevenen. Og han skal hjelpe og fylgjast vidt her og fylgjast vidt mer. Hvem det? Så måtte vi lagt gjøre det her og hørst de bøyene fra Prædikarin. Skulle be sammen. Herre Jesus, takk for det at selv om vi lever utenfor eten, ute i treiden av at skulle svette og strevast for mat, så har vi to valgt å komme nye her til okkara, å være vi okken. Og det takk deg for. Og jeg takk deg for at du døye for okkara synd, for å gjøre okken liv, evet liv. Og jeg ber for okken øtlen som hender her måneden, strevas og strujas vi imest, og avbjørnsene og frestensene at bruka penger og at eta for nek og alt det forskjellige som er måneden visser. Herre, jeg ber om at akkurat eier skulle være vendt til Betlehem. Av Jesus, som hendas tøyen snur seg om. Det ber vi om i Jesu navn. Amen. Amen.